Velkommen til en ny uke med skiskytteren her I snøfylte Oberhof. I dag så det sprint for herrer på programmet, og det et viktig renn av flere grunner. Sturla Holm Lægreid, han går for sin femte verdenscupseier denne vinteren, mens Johannes Thingnes Bø, han skal gjøre det han kan for å beholde den gule ledertrøya. Samtidig så det et par andre nordmenn som virkelig må prestere her I dag om de skal noe som helst sjanse for å kunne gå VM for Norge I februar. Det mye som står på spill. Det bare å glede seg til sprint. Sent siger alt, la-la-la-la-la, så sent siger alt. Benytter sjansen til å lese lista I mål, bare som jeg har gjort det. Ja, gjør det. Sturla Holm Lægreid, 2 Johannes Dahle, 3 Johannes Thingnes Bø, 4 Vetle Sjåstad Kristiansen. Nei, helt utrolig. Ja, 3 og 4, og det så raskt. Og det perfekt av Sturla Holm Lægreid! Dette har du aldri gjort før, og det ser ut som du har gjort det tusenvis av ganger. Sturla Holm Lægreid går først ut av de norske I dag med startnummer 22. Og Sturla har jo hatt en helt enorm start på denne sesongen. Og Sturla, det sånn nå at det ikke godt nok hvis ikke du kommer på pallen? Nei, det jo ikke det. Jeg har jo, altså det ikke slik at jeg tenker sånn. Jeg har hatt en fantastisk sesongstart, og nå jeg egentlig veldig fornøyd med sesongen så langt, og alt fremover nå blir en bonus. Men jeg må egentlig bare se på målsetningene før sesongen, og bli fornøyd utifra det da. Så ja, det en topp 10-plassering mer enn nok I dag, føler jeg, og det jo et tøffe forhold, så det kan fort svinge på skytebanen hvis man får noe plass, så Det ikke nødvendigvis at plasseringen I dag vil tale for seg selv om løpet var godt eller ikke. Ja, det jo litt ruskete været her I dag. Hva blir det viktigste å tenke på standplass? Nei, det blir det å holde hodet kaldt. Det å ikke gå for hardt inn til skytinga, slik at man har de ekstra fokuset man trenger for å jobbe inn skudda når det vind. Og man heldig å få kast, så må man tørre å stå I det, og ikke bare slippe skudd og prøve å bli ferdig med det. Så det blir dagens mannmannsprøve. Lykke til I dag, Sturla. Tusen takk. Sturla, han har jo vist at han meget god både på standplass og I løpet tidligere. Men noen som har litt ekstra beviset her I Oberhof på sprinten I dag, det Vetle Sjåstad Kristiansen og Erlend Bjøntgaard, om de skal ha noe håp om å få gå for Norge I VM. Mens lagkammeratene gjorde seg klare til konkurranse denne helgen, kjørte Vetle Sjåstad Kristiansen hardøkt alene. Det å reise til Oberhof for å trene, det anbefaler jeg ingen. Det utrolig størselig. Etter en elendig sprint fredag måtte Kristiansen stå over jaktstarten og I stedet se Sturla Holm Lægreid og Johannes Dahle sikre nye topplasseringer. Og nå henger VM I en tynn tråd. Vetle må ha en veldig god uke for å være med og kjempe om de plassene. Alt mulig, men klart det tøft å komme på blant de 4 som får lov å gå. Jeg ganske klar over at jeg nødt til å gjøre det ganske mye bedre på den sprinten enn jeg gjorde på forrige. VM-laget tas ut etter rennene denne uka, og trolig kun seier godt nok om han eller Erlend Bjøntegård skal få delta I verdensmesterskapet I februar. Jeg har valgt å kalle det Mission Impossible. Det vel egentlig det jeg har valgt å kalle det mine sjanser. 0,5%. Et ærlig og fornuftig tall. De ikke så store. Når de andre har vunnet så innmari mye som de har gjort, og jeg kun har fjerdeplasser. Ingen som har lyst på en fjerdeplass I VM, vet du. Det medaljer som teller. Men du har ikke gitt opp enda? Jeg gir aldri opp. Gutta gir aldri opp, men dette en av tingene som står på spill I dag. Det klart for sprint for menn I Oberhof, og Erlend Bjøntegård han tilbake etter litt ryggtrøbbel, og har jo fått sesongen litt amputert sånn sett. Må henge I skal han komme til VM, nummer 27 I verdenscupen. Erlend Bjøntegård har en femteplass da, denne sesongen, og han skyter faktisk bedre enn vi kanskje har sett på en stund, Lunde. Ja, spesielt på stående så det jo klart bedre skjøttington, og han har fått kjørt nå 4 skikkelig kvalitetsøkter, kjørte ganske hardt her I går også. Ja, det de norske gutta som I forberedelsesfasen som vi ser, Sturla Holm Lægreid, men Vetle Sjåstad Kristiansen han har kniven på strupen nettopp på grunn av Sturla egentlig da, som har kommet inn og virkelig tatt skiskytteverden med storm. Vetle altså 3 fjerdeplasser denne sesongen, nummer 12 I verdenscupen og risikerer å havne utenfor alt moro I VM I Pokljuka I februar.
Ja, han gjør det altså. Med så gode prestasjoner I alle andre nasjoner har jo fantastisk av det han gjør, og Dale også da. Ja, Dale jo grunnen til at disse to sliter også. Har gjort veldig bra også denne sesongen. Nå nummer tre I verdenscupen, har en seier, fire pallplasser til sammen. Og får vi se hva Dale kan få til. Tarjei Bø, litt I farezonen han også, men vel såpass rutinert og har såpass mange pallplasser at det skal mye til om han ikke kommer til VM. Tross alt den rutinerte Tarjei som har sin lillebror som det sikreste kortet på laget. Han jo tross alt verdenscupleder den godeste Johannes Thingnes Bø. Men det kan bli litt uforutsigbart I dag, Malin, for Oberhof. Oberhof, det mye vær, og hvordan har det vært de siste dagene? Nei, de siste dagene så har det vært ja, mye vær, rett og slett. Forrige uke så var det jo usedvanlig godt vær her I Oberhof. Men sånn som I går så var det jo full snøstorm. Altså da var det så mye vind og så mye snø. I dag så det heldigvis litt roligere. Det snør ikke så mye lenger, og det ikke like mye vind. Men det fremdeles litt uforutsigbar vind på sandplass. Så Johannes Thingnes Bø han sa det at det har nok, det kommer nok, flaks kommer nok til å bli ganske avgjørende her. I dag. Og så vet vi det, Malin, at korona det like aktuelt I skiskytting som I resten av verden, og norske smøresjefen Tobias Dahl Fenre, han vel fortsatt I isolasjon da, med denne positive prøven sin. Resten av smøreteamet vel tilbake, men hvordan ståa generelt I skiskytteverdenen? Nei, de nyeste tallene jeg har fått sier at det 17 positive koronatester av de 1700 som har blitt tatt av IBU her nede. Det har strammet støtteapparat, men så har du for eksempel Bulgaria da, hvor hele laget I isolasjon akkurat nå. Tyskland generelt I lockdown, altså alt av butikker utenom matbutikker og apotek stengt. Skoler stengt ut januar, og tyske myndigheter oppfordrer til å reise minst mulig, både innlands og utlands. Men her I skiskytterbobla så føler utøverne at de ganske trygge, og en som har holdt seg frisk, det Sturla Holm Lægreid, og han virkelig I toppform denne vinteren. Det faktisk ingen andre skiskyttere som har hatt en så god start på verdenscup-karrieren som Sturla har hatt. Og nå så tufter han til og med Johannes Thingnes Bø I sammendraget. Det har nesten blitt en vane å se han gå først over målstreken. Sturla Holm Lægreid har bare 15 individuelle verdenscupstarter, men har allerede tatt 4 verdenscupsigrer. Det tall verken Marte Forkad, Ole Einar Bjørndalen eller Johannes Thingnes Bø I nærleiken av. Det å bli sammenlignet med, I det hele tatt med de jo I seg selv veldig stort, så det veldig kult. Jeg synes selv jeg var flink når jeg slo igjennom, men jeg har ikke gjort I nærheten av det Sturla har gjort. Ingen andre har vært så gode med så kort fartstid I verdenscupen. Nei, det noe tidens start. Vi har jo aldri sett noen komme inn og ta nivået så lett som han har gjort. Det bare å ta seg hatten egentlig, for det på ingen måte enkelt. Lægreid med og kjempet om sigeren I verdenscupen totalt, rett bak Thingnes Bø. Jeg må virkelig jobbe, altså. Han gjør ikke det enkelt for meg I det hele tatt. Nå har jeg fått en enorm start, så håper jeg selvfølgelig at det fortsetter sånn. Men dersom jeg skal havne utenfor topp 10, så ikke det krise heller, med tanke på at dette min første World Cup-sesong. Sendingen fra verdenscupen I skiskyting sponses av Gjensidige og møbelkjeden Fagmøbler. Ja, hva det Sturla Holm Lægreid ikke har? Han svarer jo til og med veldig korrekt på alle spørsmål, Ola. Det imponerende hvor moden den karen Ja, men han vel en svært oppegående herremann, meget skarp da, og taktisk veldig god I det han gjør både på standplass og I løpet, og synes jeg han har mange kvaliteter. Ja, det flotte forhold akkurat nå som vi ser I Oberhof, men litt vind som kan bli utfordrende da. Det blir veldig spennende dette her. Klart for en ny sprint I skiskytting. Vi har Bosjernikov fra Hviterussland først ut. Han går for en nasjon som I framgang, og det Bosjernikov også, for begge hans
13 plasser I karrieren, som det beste han har klart. Det har han satt denne sesongen, og da begynner man å nærme seg den absolutte verdenstoppen. Første norsk ut, som dere ser, Sturla Holm Lægreid, start nummer 22. Johannes Dahle, start nummer 42. Johannes Tingnes Bø, start nummer 58. Tarjei Bø er start nummer 76. Og så det Bjøntegård og Sjåstad Kristiansen på 79 og 80 av de norske. Vi ser Vistner fra Schweiz gjøre seg klar, men det vel andre som mer I favorittskiktet blant utlendingene. Arndt Pfeiffer har vi satt en strekk rundt han under. Han start nummer 24. Sebastian Samuelsson ut på nummer 27. Benedikt Doll, start nummer 30. Ponce Loma, start nummer 32. Fio Maillet, 44. Claude, 46. I god langrennsform. Jacquelin alltid å regne med, start nummer 53. Lukas Hofer I kjempeform nå. Den eneste som truet til norske på den forrige sprinten her I Oberhof. Start nummer 56. Og så Detieu på gang. Franskmann som har vært anonym så langt I år, han har start nummer 81. Noen andre favoritter du ville hatt med deg, Lunde, som jeg hadde glemt? Jeg tror du har fått med de fleste her, altså jeg må si det. Jeg overrasker hvis noen andre kommer opp her. Det altså, Jelisev har jo vært ganske bra form da, men han går for sakte. Ja, Russland generelt har vist at de har litt grann mer på gang. Så får vi se om de kan fortsette den... Framgangen. Rok Tersan fra Slovenia. Han gleder seg sikkert til VM på hjemmebane, mens vi gjerne hører fra Johannes Dahle før dagens sprint. Ja, Johannes Dahle, hvordan har du sovet I natt? Jeg har sovet veldig godt. Jeg har vært rolig avslappet, og så ting ligger til rette for å få gått en godt syn I hvert fall. Ja, dere har jo fått et par konkurransefrie dager nå. Hvordan føles kroppen? Jo, det har vært mye konkurranse nå, og jeg tror ikke jeg har gått så mye konkurranse nå. Så jeg går ja, rundt 5 konkurranser på en uke, så jeg sover godt for tiden, for jeg sliten. Men kroppen føles egentlig fresh og sånn, så vi har trent for det her, men jeg skal være klar for I dag også. Hva forventningene til dagens sprint da? Nei, forventningen å få til et godt løp, og få et godt løp, så vet jeg det kan holde ganske høyt. Men det litt vinn I dag. Det blitt litt annerledes løp enn vi hadde forrige uke. Det kan være litt mer flaks og uflaks med tanke på når man kommer inn på standplass. Men jeg skal gjøre et godt løp, og hvis jeg gjør det, så jeg fornøyd, og da holder det også ganske bra. Lykke til I dag! Takk! Ja, vi ønsker alle lykke til vi, og ser at rennet så smått I gang da. Gigona fra Frankrike har ikke fart nok til å henge med de beste, I hvert fall har han ikke hatt det så langt denne sesongen, men vi får et lite glimt av løypa her. Det ut fra stadion da, og så går de ganske kjapt inn I den lengste og bratteste bakken som vi kaller for Big Steigorda. Det ikke noen drømmejobb å ha og skulle opp denne bakken så mange ganger på to uker, som disse må? Nei, det en knalltøff bakke, og den har vært mye tøffere da, I år kontra den var tidligere. De har jo bygd utviden, gjort den enda, enda lengre, så løypene her jo enda tøffere enn det har vært tidligere. Det har jo vært et av de aller tøffeste løypene før også. Løype som skiller, og det skal passe Johannes Tingnes Bø veldig bra, for nå Tingnes Bø I ganske så bra form. Vi får høre hva han tenker før dagens løp. Johannes, hva betyr denne datoen her for deg? Nei, du sikter vel til at Gustav, da, sønnen min, han fyller 1 år I dag, så det en stor dag. Så han skal sitte og heie frem pappa på sprinten? Ja, jeg håper jo at de gir meg litt ekstra energi I dag hjemme. Og det hadde vært morsomt å få til et godt løp når jeg ikke kan være der og feire, så får jeg lage en feiring her nede. Hva tror du suksessoppskriften for å få til et godt løp her I dag, da? Man må jo gå fort, selvfølgelig, og så tror jeg man må ha litt flaks med vindforhold da. Det blåser ikke jamt her, så noen kommer til å være uheldige, og andre kommer til å få ganske kurante vindforhold. Og skulle en ha muligheten til å ha vindstille, så må man bare prøve, rett og slett. Bare krysser fingrene for at du heldig da. Ja, jeg satser på det. Lykke til! Ja, vi gratulerer Gustav også med dagen. Håper den blir minnerik I positiv forstand for pappa Johannes. Ja, det vil jeg tro. Han var jo helt suveren I løpet på sist sprint. Han var jo 30 sekunder foran Dahle, som var nest beste. Det jo egentlig utklassing det Johannes gjorde I løpet da. Ja, se. Fortsatt Giganala I løpet her.
Jeg ganske fast. Ganske fast og fint her nå, altså, og, men jeg ser at vind tar ganske mye I løpet også. Vanskelig å si hva som gunstig startnummer her. Det ser I hvert fall ut som det faste, fine løyper til tross for det snøværet som har vært. Der har de gjort en god jobb med å preparere. Det ikke hvert år vi har vært like imponert over forberedelsene her I Oberhof, men de nærmer seg VM I 2023, så de må vel skru til det snart også. Ja, klart det må det da, for, men nå har de vært veldig heldige da. Med å ha så mye natursny, så det jo drømmeforhold å preparere løyper nå, må være. Roman Rees ligger vel I skorpa til å komme på VM-laget til Tyskland. Vi skal ta prat med en som ligger I skorpa, eller kanskje til og med litt under, for Norge, nemlig Erlend Bjøntegård. Hvordan føles kroppen og først og fremst ryggen? Ja, den føles bra nok ut til å tatt seg startnummer I dag, så det jeg I hvert fall glad for å føle det. Forventninger til egne prestasjoner I dag da? At det blir hardt å begynne å konkurrere igjen. Nå har jeg sett de andre slite seg ut hele forrige uke, og regner med at det blir I hvert fall ikke noe mindre hardt for min del. Så jeg gleder meg egentlig bare til å gå ut startporten ja, og komme I gang. Det jo egentlig en veldig gunstig, et gunstig utgangspunkt det, å se positivt på det, at man skal I gang igjen. Artem Tyshenko fra Ukraina ute her da, med start nummer 14. Han har gått bare ett renn denne sesongen. Det var forrige sprint I Oberhof for en uke siden, eller I forrige uke, og da ble han nummer 69, så han har forbedringspotensiale. Det Johannes Tingnes Bø som leder verdenscupen sammenlagt da. Foran Sturla Holm-Lagreid, Johannes Dale og Tarjei Bø. Jo ganske eventyrlig at det går an å ha fire øverst på den lista. Sebastian Samuelsson, beste utlending på en femteplass. Så sånn det, og det betyr at Vetle Sjåstad Kristiansen, selv om han nummer 12 I verdenscupen sammenlagt, altså har kniven på strupen og bør helst ha et toppresultat I dag, skal VM-hoppet leve videre. Yes, vet du, det her jo en litt sånn skjebneuke for din del. Hvordan føles det å ha kniven på strupen? Ja, så jeg tror nok strupen min halvveis avskåret, så jeg nødt til å gjøre noe kirurgisk inngrep de to siste ukene her for å få noe VM-distanse innenbords. Så det jeg fullt klar over, og det egentlig ganske godt. Jeg føler jeg ikke har noe å tape uansett, så jeg kommer til å være offensiv ute I dag. Kommer du til å gi alt fra start? Ja, så jeg har jo Erlend 30 sekunder foran meg, og I alle andre løyper så hadde jeg nok gått alt jeg hadde ut fra start for å prøve å ta den igjen, men jeg skal ærlig innrømme at jeg har litt mer respekt for den første kilometeren her enn vanlig, så det blir nok en litt mer moderat åpning, så får vi se om vi går sammen etter hvert. Lykke til! Vi gleder oss til å se Vetle Sjåstad Kristiansen I aksjon, men det en liten stund til da. Han har start nummer 80. Borsjarnikov start nummer 1. Han klar for skyting nummer 1. Jeg har hatt en veldig bra første runde der også. Og jeg ser at vimpelet jo litt sånn fra venstre til høyre. Og det ja, nå kommer det ganske rett tilbake fra på den pilen vi ser der da. Ja, gått raskest av samtlige som har passert på begge passeringspunkter Borsjarnikov. Men den bommen hjelper ham ikke videre opp på listene. Og da blir det en runde på han. Vi ser at Sturla Holm-Lagreid første norske ut. På start nummer 22, det 1 minutt og 43 sekunder til. Han skal I gang, så følger Dale med 42, Johannes Tingnes Bø 58, Tarjei Bø 76, Bjøntegård 79 og Sjåstad Kristiansen på start nummer 80. Ja, og forholdene det ganske skiftende forhold. Jeg har suttet sett på vindimplet her I stedet nå på en annen skjerm her, og det varierer veldig, og nå det ganske mye vind. For fem minutter siden så var det så helt vindstille på skiv 1, 2, 3, 4, 5 der, så du skal ha litt flaks her, altså, som jeg sagt tidligere også. Tror du Sturla Holm-Lagreid klarer å plusse på 105.700 euro I dag? Det mye penger på kort tid. Ja, det mye penger, men han veldig fokusert på det han skal gjøre. Han jo kjempegod på det. Så jeg tror han tenker på det. Han tenker vel på å gjennomføre gode løp. Det forteller litt om hvor populær denne idretten og hvor mye penger som ligger I den. Ja da, så han har hatt en bra måned, halvannen måned han. Det var ikke sånn da du var aktiv. Nei, altså, jeg var jo ikke I nærheten. Neida, men det var noen som pjente litt penger, men det vel omtrent den tjener på et løp gjennom en sesong. Ja. Lemmerer fra Østerrike får en bom på det tredje skuddet.
og da blir det vanskelig. Han har heller ikke de beste tidene ute I løypa, var 12 sekunder bak Borsjarnikov på 2,3 kilometer. Borsjarnikov som leder etter en skyting, og det altså tre mann som har vært igjennom, og ingen har vært feilfrie så langt. Ja, Lemmer var jo heldig med forholdet, var ganske vindstille da han skjøt den serien sin. Sturla Holmlegreid går med det blå startnummeret, som indikerer at han beste skiskytter I verden under 25 år. Det en av konkurransene han med I. Der det Dale som på andre plass, men han altså såpass nær Johannes Tignes Bø at det en reell kamp dem mellom om verdenskøppen sammenlagt forløpig. Det skal jo godt gjøres som Lægreid klarer å slå den desidert beste de siste årene. Nå ser det ut til at Tignes Bø kanskje I litt bedre form også, men ja. Som du sa, skytingen skal stemme den også. Ja, den skal det altså. Og så ser vi at Garanishev også bom på liggende, en av de aller, aller beste på liggende skytter også. Rutinert Yevgeni Garanishev, 32 år gammel, blir 33 I februar, har en verdenscupseier I sin karriere. Og den kom I Oslo tilbake I 11-12-sesongen, så det 9 år siden. Gigona. Ja, bra I gang her. Aldri vunnet renn, men 6 pallplasser I sin karriere. Flytter jo flott da. Ja da, flott serie. Endelig ble det fullt hus på en. Han kjørte da på skive 1, og der det som regel litt mindre vind da, som alltid I Oberhof. Har vært raskere I løpet av sammenlignet med konkurrentene Gigona enn det akkurat nå, men leder klart her da, 19,5 sekunder foran Borsjarnikov. Det skyldes til fulle huset. Arndt Pfeiffer ville normalt fått enormt med jubel når han gikk ut her I Oberhof. Men det var like stille da han gikk ut som da alle andre gikk ut. Sånn idrettslivet uten tilskure. Teruseppele, bra inngang som vi ser. Ja, bra det, imponerende. Har jo gått klart fortere på ski I år enn har gjort tidligere. Det nest beste inngang det der. 4,7 sekunder bak på Borsjarnikov, men begynner med bom. Vi ser om vi får en passering på Sturla Holmlegreid etter hvert på toppen av Birkstein. Det gjør vi der. Han ganske beskjedent plassert på en 12. Plass. 5,6 sekunder bak den raskeste. Magazev fra start nummer 19. Hvor han fra da du? Han fra Moldova. Moldova, egentlig, Moldova har beste langrennstid på 0,8. Ja. Det var det var en ny nasjon for oss. Det var til og med et helt nytt navn. Ja, Moldova, ja, vi har jo sett dem I aksjon før. Ja, det vel to herreløpere som med. Ja, skulle nesten tro det var et veddemål. Klarer jeg å være først på toppen? Han har en 56. Plass som best I sin karriere fra jaktstarten her I Oberhof, så oppsiktsvekkende hvis de tidene der fortsetter. Samuelsson, start nummer 27, som jeg nevnte, beste utlending I verdenscupen. Det nesten pinlig å si det. 5. Plass har han. Jevnt god, synes jeg han I år. Svinger ikke så mye. Nei, helt mye høyere bondnivå nå og toppnivå. Skyttemessig mye bedre og fysisk og klart sterkere. Bør ha ambisjoner om en pallplass I dag, Sebastian Samuelsson. Det nesten halv minutter bedre I løpet av forhold til Johannes I fjor, da. Så det sier jo ganske mye. Moldova leder ikke lenger, for nå har han Pfeiffer passert, og han 7/10 foran mannen fra Moldova. Ja, hvis du sitter veldig godt I sofaen eller stolen hjemme, så må du begynne å forberede deg på et kanalbytte etter hvert, så du må vite hvor du har fjernkontrollen. For regjeringen skal ha pressekonferanse, og da blir det på NRK 1 og skiskytting på NRK 2 om noen minutter. Så det 3D også. Roman Rees. Ja, det jo normalt en bra liggende skytter. Bra I gang her. Ser bra ut. Ja, en flott serie. Bra skyting det av tyskeren. Ja, viktig løp for Roman Rees med tanke på VM og eventuelt få gå I VM. Det jo en hard kamp der også. Ja. Det mange andre nasjoner. 8 sekunder bak Gigonar Ansmolski fra Hviterussland da, inngangen hans. Ja, den brukbar. Bak, ikke det? Ja. Beste. Sturla Holm Lægreid ikke passert på 2,3, skal vel snart gjøre det.
Ja, Smolski en runde. Ja, det rart å se, som jeg har nevnt mange ganger før, arenaen I Oberhof uten tilskuere. Martin Bonsolova fikk jo sitt gjennombrudd her, må vi kunne si. Da han fikk sin første og svært overraskende pallplass I karrieren. Den har jo vært veldig solid. Han hadde jo magetrøbbel, han måtte stå over stafetta her på søndag. Det helt usikker på hvordan formen nå. Jeg har ikke fått noen rapport fra svenske laget hvordan stå her. Nei, rotet, det var det noe mest han var på ballen. Jeg visste det var et sted med mye tilskure. Det jeg som surrer. Det hyggelig nå mest du også. Og det hyggelig å se at Sturla Holm Lægreid. Han går veldig bra mellom de to passeringspunktene. 1,5 sekund han bak Bosjarnikov. Da var det en fornuftig åpning I Birksteig av Sturla Holm Lægreid. Han gjør så mye riktig. Denne unge, nye løperen som Norge har fått opp til å bli en av de aller beste I verden allerede. Og vi hører det blåser. Ja, det blåser voldsomt akkurat der da, men kryper godt sammen, kjører bra her. Hvis det vanlig Oberhof-vind, så vil han få motvind når han kommer opp her sånn. Og snur tilbake. Jeg vet ikke helt vindretningen her. Det var I hvert fall vind mot før I dag, da, men nå har ikke jeg... Ut på vimpelen jeg ser nå, skal det egentlig ta vinden I ryggen, men... Ok. På vimpelen her, men... Da får vi se etter hvert. Arnpeifer mot Lægreid. Det 4,4 sekunder som skiller. Vi ser at Rastogojev har satt en bra tid der nå. Andreas Rastogojev som startet halvminuttet før Peifer. Og har ett sekund å gå på. Så Peifer nummer to. Sturla Holm Lægreid nummer fire. Men alt ser normalt ut med Sturla Holm Lægreid på det første passeringspunktet. Johannes Dahle starter om 3 minutter og 20 sekunder. Så var det Pavel da, som har overrasket oss med gode langrennstider her. Ja, rett og slett imponerende. Her da. 32 år gammel også, han har jo vært der en god stund. Lovende. Nei, han ikke det. Han ikke det. Han skjøter jo veldig bra her nå. Ja. Det alltid gøy med nye folk, så sett I gang og sett den også. Oi, ja da, det bra skytting det av Pavel Magasev fra Moldova. Velkommen til Oberhof også på NRK 2. Dette Pavel Magasev. Han gikk tidligere for Russland. Nå går han for Moldova, og han går sitt livsløp så langt. Ute på andreplass etter liggende skyting, bare 6 sekunder bak ledende Gigona. Men straks skal vi ha Sturla Holm Lægreid inn til skyting. Jeg ser han svinger inn nå. Vi skal også nevne at Sebastian Samuelsson har bra fart I spor I dag. På 2,3 kilometer så han da... likt med Rastogojev, så Sturla kommer inn. På natta der da, får ganske greie forhold nå, altså det, ja, akkurat ved skive 5 der, her det ganske fin vind, ganske vindstille ser vi. Og etter Sturlas skyting, så må dere som ser på NRK 1 og vil fortsette å se skiskyting, skru over på NRK 2. Så Sturla på skrudde. Begynner bra. Skjetter jo veldig bra her. Ja da. Det ser veldig solid ut dette. Ja, kan ja, dette gå galt? Det kan jo ikke det. Sturla Holm Lægreid skyter fullt fantastisk igjen av Sturla. Rask og god serie. Og så får vi følge denne karen videre på NRK 2. Skiskytting på NRK 2. Regjeringen på NRK 1. Du velger. NRK blir det uansett. Og Rastogojev har bommet en gang. Han var jo så god på... I løypa, men beste inngang 2,6 foran Lægreid, men bommer en gang. Lægreid leder da etter liggende skyting 16,9 foran Gigona. Arnpeifer kommer inn, har en sjanse mot Lægreid, men bak Lægreid inn. Så har Bosjarnik vært inne og skutt stående, bommet to ganger der. Ja, nå, det sier kanskje litt om forholdet. Peifer ser vi oppe og skrur her nå da. Skrur både litt I høyda og siden her. Lemmerer Østerrike skjøtt fullt faktisk. Ja.
Pfeiffer skytter flott her. Gigonal sprekker. Ja, en flott serie av Pfeiffer. Flott. Bra skyting av Arne Pfeiffer. Litt bak Sturle Hamleger her blir det vel. Gigonal har vært inne tydeligvis. Ja, han fikk vel pekingen to runder hvis ikke så helt feil her. Ok, ja. Ja. Nå får det... Pfeiffer jevnt med Lægreid. 4,8 sekunder bak etter skyting. Og Garanishev skjøt fullt på stående her nå. Skjer mye på en gang her. Ja, Garanishev hadde en runde på liggende da. Men vil jo kunne komme høyt opp da med det resultatet. Han likevel bak østerrikeren. Da går det nok ikke fort nok med gode gamle Garanishev. Jakob Fag kommer inn til skyting på liggende. Garanishev ut 2,6 sekunder bak Lemmerer. Vi ser at Gigonal går strafferunde. Ponseloma passerer på 2,3. Nå blir det mye info på en gang, beklager det, men det skjer mye på en gang. Må nesten rapportere det som skjer. At Ponseloma går raskest av samtlig på de første 2,3 kilometerne. 3 sekunder bedre enn landsmannen Samuelsson. God åpning av svensken i løypa. Da skal ja, vi vel snart ha Samuelsson inn til skytingen da. Ja da, og Fag skyter jo glimrende på liggende som vanlig. Han jo en av de aller beste treffprosent. 98 på liggende. Det jo helt... Fantastisk og fortsetter med perfekt skjøtting. Samuelsson klar på matta. Ser vi bakgrunnen der. Samuelsson begynner med tre første. Slått han litt på gassen i løpet faktisk. Samuelsson tre treff. Ser jo veldig solid ut dette også. Og det gjør det. Og perfekt. Ja, det blir bra det av Sebastian Samuelsson. Han var faktisk 4 sekunder bak Sturle Holm Lægreid inn til skyting. Selv om han åpnet raskt. Og da blir han bak Sturla også etter skyting. 4,8. Ja, da var de jevne på stamplass de to. 27,9 på Samuelsson, 29,3 på Sturla Holm-Lægreid på liggende skytingen. Det ganske raskt under de rådende forhold. Ja da, det bra det. Men så skifter de hele tiden. Jeg synes det var litt kloff altså, med vimpler og ser at veldig mange velger skytter på skive 28, 29 og 30 på stående, hvor det litt grann mindre vind. Det har alltid vært sånn her i Oberhof. Johannes Dahle, 6 sekunder bak Ponseloma på toppen av Birksteig. Da ser man følge samme opplegge som Sturla da. Jeg tror det en veldig fin åpning av Dahle, det også at han litt kontrollert opp. Det mange som har fått det tungt på slutten. Blant de raskeste i løpet av denne sesongen, Fabien Clon fra Frankrike. Start nummer 46, ser ut som han har målstreken 100 meter foran seg. I det han beiner ut, vi ser Johannes Tignes Bø bak der til høyre bilde. Ja, det vel han som måtte revolusjonerte starten på en sprint. Altså, han åpner jo så knallhart, og nå har de andre prøvd å hente inn det. Og det handler med å gå alt du klarer ut. Loginov raskest opp til toppen av Birkstagen, samme Ponseloma. Start nummer 43. Ja, da må tydeligvis være litt i mer form. Doll godt i gang her. Ja, det Doll vi ser i bildet. Ja, det Doll vi ser i bildet, så ikke det feil grafikk. Og Doll skytter perfekt. Vi kjenner Benedikt Doll godt, så vi vet at det sånn han ser ut, og han skytter fullt. Og så det... Så har vi Roman Rees da, også i bildet. Kjemper jo med en plass på tyske VM-laget. Bra i gang her nå. Doll ut på fjerdeplass. 6,6 sekunder bak. Skal Rees skyte 10 treff? Nei, han skal ikke det. Nei. Og Ponseloma inne på liggende nå. Beste inngang på Martin Ponseloma. 2,7 bedre enn Sturla Holm Lægreid på svensken. Det en bommer. Ja, bommet på første skuddet. Ja, bare her nå. To bom, da blir det vanskelig i dag, tror jeg. Er det de gamle problemene til Ponseloma som dukker opp igjen her? Ja, det var litt av det jeg så på her, men han er jo klart bedre på stående enn liggende faktisk i 3% også. Men to runder her, det blir for mye. Ja, men det altså Sturla Holm Lægreid som leder etter liggende skyting. 4,8 foran Pfeiffer, 4,8 foran Samuelsson. Alle de har skutt 0, det har også Doll gjort på fjerde. Og så var Gigonal på femteplass der. Smolski. Han får det litt tøft med en bom. Hadde en bom også inn til skyting. Så det blir et lite stykke ned på lista i dag. Det skyttes ganske bra så langt. 7 til Samuelsson, 5 til Pfeiffer ja. På toppen av Birksteig var rapporten. Kommer ny måling snart da på Sturla Holm Lægreid på neste passeringspunkt. Da holder han jo bra stand mot Tito. Veldig bra stand også. Øker til begge. Ser ut et meget veldig disponert løp nok en gang.
Så handler det om å ha litt flaks på stående skjøttingen nå da. For her der varierer det hele tiden. Se på vimpla og vind som kommer inn. Dale skal straks passere på 2,3 kilometer. De kan ikke være så veldig langt fra hverandre løpet av de to. Så vel ikke Dale i bildet i Urvide? Nei, jeg sånn har faktisk. Nei, jeg har ganske stor skjerm jeg også, men det ikke alt jeg ser på. Det det som problemet. Nei, jeg ser på en litt mindre enn jeg, men... Ja. Jeg ser på veldig mye annet rart, og det skiskytterrelatert også, men det heter lister, og det det enormt mange av på en sprint. Det noe av det som gjør denne jobben så morsom. Prøve å beholde oversikten. Det ikke alltid vi lykkes, men Liv Norgren bommer på siste skuddet. Det får vi med oss, og det får han understreket godt også. Smeller, det sjelden, smeller knyttneven i matta. Her hadde han en avtale med seg selv om å fullføre siste skuddet helt ut, og den holdt han ikke tydeligvis. Nei, jeg gjorde ikke det. Og så ser vi Tines Bø så klar da. Og Jacquelin er en av hans fremste utfordrere. Start nummer 53, nummer 6 i verdenskøppen sammenlagt. Litt sånn litt for hissig på samme plass, synes jeg da, så langt i år med litt for rask skjøting. Og de har fått en bom både på ligge og stå ofte. Ja, hvordan går det under disse forholdene? Ja, nå det jo flere som sikkert kommer til bomme under litt tøffe vindforhold. Ja, nå roler det seg faktisk på samme plass. Nå har det bedre farhold enn det var helt i starten. Simon Eder fra Østerrike. Han har vært med lenge. Ja, verdens beste skytter totalt sett da, på å ligge og stå. 96-95 i 3%, det helt enormt. Han kommer til å gå inn i historien som en av de store profilene på skytebiten i skiskytting, Ola. Ja, han har jo på en måte revolusjonert det meste, både altså, spesielt på skythastighet og alt det der. Nå han hatt verdens beste på 3%. Pavel Magazev, som vi fulgte, han har et bra renn på gang og treffer på den siste. Ja, en runde, det er jo kjempebra. Dette er bare hans sjette verdenscuprenn. Da er vi snart Sturla på tur inn. Når jeg ser Sturla kommer inn på matta akkurat der. Starter forberedelsen nå. Og han i stilling nå. Står på skive 30, står nærmest her i dette bildet. Sturla om er greid. Ja, Sturla, der har vi han. Begynner bra. Og fantastisk rolig kontrollert ut da. Og fire. Og Sturla Holmleigreid. Ja, han gjør et nytt toppløp! Han gjør et nytt toppløp, Sturla Holmleigreid. Han skyter 10 treff i dag også. Og han kommer til å være høyt oppe på lista. Dette ikke mange som matcher. Det selvfølgelig mulig å matche det, for han går ikke raskest og sånt. Men han helt i nærheten av pallen i dag også. Ja, fem foran oss. Ja, ja, det jo ikke de beste noen foran her forløpet. Det skal være klasseforskjell. Ja, det skal det. De alle utfordrerne kommer etter Sturla, men dette en tid det blir vanskelig å slå, det ingen tvil om. Erik Lesser skyter jo godt her da. Det så imponerende å se Sturla altså, på standplass. Det ser så sikkert ut, altså. 2,5 sekund Erik Lesser bak Sturla Holmleigreid, så vi vet det mulig, men det ser jo veldig, veldig disponert ut også dette løpet til Sturla Holm. Lægreit som skyter, 10 treff og leder etter stående skyting i det. Johannes Tingnes Bø, den fremste utfordreren og lederen da, i verdenscupen sammenlagt, legger ut her. Ja, og Dale inne på liggende nå på matta nå, gjør seg klar. På skive 4 Johannes Dale. Inngangen hans den 7 sekunder bak Ponsoloma. Og da han 4 bak Sturla Holm Lægreit. Nei, jeg ser ikke et vimpel akkurat nå, altså, men tror det ganske greie forhold. Det begynner bra med treff første. Ny treff. Og tre treff. Da ser vi Dale i bildet. Og fire. Ja, bra! Ja, strålende av Johannes Dale, som var litt bak Sturla Holmleigreid, som jeg nevnte. Og så har Arne Pfeiffer skutt fullt, men Pfeiffer 16,5 sekund bak. Ja, og Logidov inne på matta da, som hadde best tid på tidligere her nå. Ja, hvordan går det mellom Sturla Holmleigreid og Pfeiffer på siste runden da, tror jeg? Det mange sterke som kommer inn nå. Fiomaye kommer inn til liggende skyting, han ser vi i bildet her. Bedre inngang enn Logidov, og vi så Johannes Dale ut på sjetteplass. 9 sekunder bak Sturla Holmleigreid. Ja, og Logidov skytter fantastisk. 3 treff her nå, 4 på Logidov. Og Logidov bommer siste. Aha. Fiomaye, han i nærheten av Sturla Holmleigreids tid. Han bare 9 tideler bak inn til skyting. Ja, godt i gang her da. Han har
Mislykket sprint her sist uke, men nå skyter hun flott og raskt. Og kommer til å være med her. Han med og kjemper. Quantafi Omaie blir en trussel for Stølla Holmvegre, det ingen tvil om. Terosepple i mål, to runder og forløpig andreplass bak Gigona. Men Fio Maie da, 1,6 sekunder bak Sturla Holm Lægreid bare etter liggende skyting. 1,6 sekunder skiller Lægreid og Fio Maie, det blir spennende. Og så har Tignes Bø passert på toppen av Big Steig. Best av favorittene får vi si. Ja, nei, han jo bak Ponsuloma, men han har skutt seg bort. Han bare sekunder bak. Ja, og Samuelsson godt i gang her i det Fak også har skutt fullt på sin stående serie. Men se på Samuelsson. Inngangen til Samuelsson. 26 sekunder bak Sturla Holm Lægreid inn. Og så stopper Samuelsson opp, jobber. Og det glimrende av Sebastian Samuelsson. Ja, det en helt annen Samuelsson enn vi så i fjor. Det hadde aldri stoppet opp når han gjorde det der og hentet seg inn. Nei, Jakob Fag som du sa, skjøt 0-0. 41 sekunder bak på en fjerdeplass ut fra stående skyting. Det bak også Samuelsson da, som tar fjerdeplassen nå. 35,7 bak Sturla Holm Lægreid. Han har altså utklasset de som var nærmest etter liggende skyting. Vi får se hva Fio Maie kan gjøre. Fabian Claude blir ikke å regne med dette rennet. Og så får vi se hva Johannes Dahle kan få til. Han på tredjeplass nå på 4,1 på toppen av Big Steig. 6,5 bak Sturla Holm Lægreid. Det var 9,3, så nå har Dahle satt opp dampen. Så Doll inne på stående her. Start med tredje, vi har en bilde, ja. Skjøt 0 og ganske nær Sturla som vi ser. Skutt mye bedre stående i år. Han har godt i gang her nå. Ja, så kom det en bom da. Ja, en runde. Sturla hadde tapt et sekund til Arndt Pfeiffer opp Big Steig. Opp til 7,5 kilometer. Og går for en pallplass igjen, Sturla Holm Lægreid. Det ingen tvil om. Disse tidene som han sammenlignes med, de liksom ikke så veldig relevante. Det de som kommer bak som interessante da. Og det mange av dem. Det mange som kommer. Det mange som har lyst til å prøve å tukte Sturla Holm Lægreid i dag, men det blir ikke lett. Nei, hvis han har noe svart, så det kanskje siste runden til Sturla, som ofte litt dårligere enn mot de aller, aller beste da. Roman Ries, bra gjennomført med 9 treff på standplass. 26 sekunder bak i Gonal, da mangler det litt fart. Doll med sin ene runde. Gikk ut 36,6 sekunder bak Sturla Holm Lægreid. Det fullt mulig å slå Sturla Holm Lægreid for eksempel Johannes Tignes Bø i dag. Kanskje kan Tignes Bø til og med klare det med en runde. Det tidlig å si, men... Ja, ut fra det han gjorde siste sprint, så har han klaren det helt greit med det. Smolski fra Hviterussland med to runder viser at langrennsfarten fortsatt i god behold. Veldig fort på ski da. Start nummer 56, Lukas Hofer har passert på 2,3 kilometer på den første runden, og han går fort i dag også. Så vidt bak Johannes Dahle, her Sturla Holm Lægreid. På 9 kilometer, 1,30 til Gigona, det ikke så relevant som jeg var inne på. Har økt med 12 sekunder, det ikke noe mer enn det må være. Nei, jeg tror ikke det noe mer enn det må være. Virker litt sånn, litt tung akkurat der, i forhold til Johannes. Ser jo kolossalt sterk ut her da. Ja, går sammen med en av de som utfordrerne hans da, Erik Lesser. Ja, Lesser heldig nå da, for å gå i ryggen der. Ja, han går i ryggen på Johannes Tignes Bø, ja, unnskyld. Og Lesser dras jo da fram til en bra tid. Vi ser at Tignes Bø leder med 4,2 sekunder, mens Lesser på det samme punktet på runde 2 9 sekunder bak Sturla Holm Lægreid og har gått seg opp... Det har han ikke, men han har fortsatt på andre plass. 9 sekunder bak. Men han skal skyte stående da. Lesser nå og henger på Johannes, kan fort bli litt tøft, tenker jeg da. Ja, og han på defensiven mot Sturla Holm Lægreid også. Jacquelin. Han hadde nesten glemt, men han skal også inn og skyte liggende. 3 sekunder bak Sturla Holm Lægreid inn. Ja, så var Ponsuloma inn og skjøtt stående her i sted, og han skjøtt fullt på den serien. Han gikk ut på en 7. plass. 200 totalt, 40 sekunder bak Sturla Holm Lægreid. Emilien Jacquelin har... Heldig der. Og så kom det bommen i venstre. Det litt sånn Jacquelin-skyting på sprint. Litt skjev serie, ser vi. Sitter til venstre. Ja, helt til venstre. Ja da. En runde for Jacquelin. Så kommer Arndt Pfeiffer. 18,7. Da har Sturla gått bedre i dette partiet. Sturla Holm Lægreid, han svarer opp etter at Pfeiffer hadde tatt inn et sekund oppe Big Steig. De norske har hatt veldig bra flyt i dette partiet.
i alle renn her. Det ganske polert som vi ser. Ja, da, det veldig sånn litt glasert. Det betyr at det ligger ganske fuktighet i snøen da. Og det ser veldig bra ut I løpet, holder fantastisk bra. Men her altså Sturla økt til Arnt Pfeiffer. Det ser veldig positivt ut for Sturla Holmægreid. Jeg tenker jo fort at dette et palløp, men når du går først av favorittene, så det ikke godt å si Sturla. Det uansett en fantastisk bra gjennomføring igjen. Han har kommet for å bli. Sturla Holmægreid inne etter nok et superløp. Der! Hva blir dette? 1.32 til Gigona. Det ingen målestokk, men de kommer på rekke og rad. Ja, imponerende nok en gang. Altså, det en skjøting som så rå, og disponering av løpet. Det fantastisk, det Hofer inne her nå. Bedre inngang enn Lægreid, som vi ser. Så han skummel mann, det viste han også forrige uke. Bra skyting. Ja, veldig bra. Og perfekt. Ja, da blir det farlig. Ja, 30 sekunder. Taper 1 sekund til Sturla bare på den serien. Da vil han være så vidt foran vel. God skyting av Lukas Hofer. Tar ledelsen 3,9 sekunder foran Sturla Holmægreid. Johannes Tinesbø skal straks inn. Ja, kommer inn nå, ser jeg på en annen skjerm her. Starter forberedelsen nå. Tar av seg stava, svinger inn. Og... Skive 5 vi inne på. Vindmessig ser det bra ut akkurat nå. Her stilling nå. Vi ser litt på stillingen. Og begynner bra med tre første. Ja, ser bra ut. Fine forhold fortsatt. Ja, her har vi Johannes. Ja, bra. Og fire nede. Og fullt hus, ja da. Han skyter fullt, og han henger så til de grader med. Taper bare 2,5-3 sekunder til Sturla på standplassoppholdet. Og har kort vei til streken. Vi ser at det Hofer som leder, men ikke nå lenger. For Johannes Tignesbø leder 3,7 sekunder foran Lukas Hofer, og 7,6 foran Sturla Holm Lægreid. Det imponerende, men Erik Lesser han imponerer også, for tyskeren skyter fullt. Og han 13,6 sekunder bak Sturla Holm Lægreid etter stående skyting. Og han da veldig god på siste runder, Erik Lesser, I form. Ja, men ja, her vil Dahl å vinne. Apropos folk som gode på siste runder I form. Han vel enda bedre, det ingen tvil om. Vi får se hva dette blir. Ser ut å ha gode forhold. Det litt begynner å snu litt annet nå, ser vi. To nede for Johannes Dahl. Tre. Fire. Og så bommer han på siste. Ja, Dahle. Den irriterte han veldig, tror jeg. Ja, det kommer til å irritere han resten av dagen I hvert fall. Men en flott plassering blir det ut. Vi får se hva han klarer å by på siste runden. Jeg har vel sett Erik Lesser piggere enn dette. Ja, så ser vi Johannes Tignesbø. Da blir liggen I ryggen der. Og så tror jeg det veldig tungt å gå ut på siden, for der det tyngre føre. Jeg tror dette taktikk fra Tignesbø å gå litt rolig I Birkstag, og så dra på I lettpartiet. Det det han ofte har gjort her. Han vil forbi nå, ser vi. Ja. Går ikke fort nok med Lesser. Og så 44 inne da. Kvanta Fjumaje også inne på stående. Ja, det interessant. Start nummer 44, 16.51. Inngangen hans, den er nest best. 7 sekunder bak Sturla Holm Lægreid. Begynner med treff. Ja, skjøter jo raskt her også da. Ny treff. Og bommer. Ja, da han bak Sturla I dag. Ja, det helt sikkert. Og får en runde. Dahle ut på sjetteplass etter stående skyting. 35 sekunder bak... Se på Samuelsson da, som går rett ned på flatmark. Ja, det var voldsomt. Med den skytingen der, så burde han vært mye høyere, Sebastian Samuelsson. 0-0 og 57 sekunder bak. Jeg skjønner ikke hva som skjedde med han. I alle dager. I alle dager dette, og dette her et tegn på at man sliten nå, når man klarer å... Rett og slett trynet på flatmark, skal vi se. Ja, der setter staven feil opp på skia. Setter staven opp eller mellom skia der og går på huet. Ja. Har vi sett det også? Skal vi se? En gang til. Ja, det mange av oss som har gjort det der opp igjennom. Ja da, men ikke på den nivået der da. Nei. Oi, oi, oi. Det var rart nettopp knakk staven nesten. Ja. Ja, ja. Ja, sånn kan det gå. Han langt bak I dag I hvert fall. Fjomaje med sin ene runde. 29 sekunder bak Sturla Holm Lægreid, som leder etter stående skyting. 13,6 foran Erik Lesser og 16,5 foran Arnt Pfeiffer. Og 29 foran Kvanta Fjomaje. Men han blir truet av Johannes Tignesbø og Lukas Hofer, som nummer 1 og 2 etter liggende skyting. Da gikk det om en foreløpig, en forløpig
Men jeg tror vel at med mindre du heter Tingnes Bø, så må man skyte 10 for å slå Sturle Holmlagreid I dag. Ja, det jeg ganske trygg på. Doll går inn her da. Til en tredjeplass. Det går ikke så fort på ski som det har gjort med Doll på de beste årene. Ja, men trekk fra noen og 20 sekunder der da, så han ganske bra med da. Ja, han jo det da. Han klart bedre enn han til bedring. Nei, han jo god da. Det ikke det. Tegn til bedring. Ja, absolutt. Tyskerne på andre og tredjeplass mål, Pfeiffer og Doll. Så litt lys I tunnelen for tysk skiskytting det. Pfeiffer har en seierår for all del. Svinger litt mye. Samuelsson var 25 sekunder bak ut etter andre skytting. Og så den, var det 54 andre, så det var for noe? Det var noe 35 ut, ja. Og så var det 57 I mål. Ja, 57 mål, ja. Det gikk ikke 20 sekunder på den på flatmark. Nei, gjorde ikke det. Ponsoloma, skal vi se på utviklingen hans. Han går mye bedre på ski, og det svarer bra for Ponsoloma inn her. To runder altså, og se på den langrennstiden. Han hadde jo slått Sturla Holmlægreid med samme skyting. Men sånn dette gamet. Samuelsson står I målområdet enda, helt uten. Ja, han sprakk fullstendig på siste runden, men Ponsoloma farlig, altså det bra. Det imponerende han gjør. 34 sekunder bak, og tredjeplass I mål med to runder, Martin Ponsoloma. Få se om han holder den plassen da, eller om Pedrosny klarer å ta den. Her kommer Pedrosny, og han så vidt foran på en tredjeplass. Det stigende form også på verdensmesteren på jaktstart fra Østersund VM 2019. Ja, voldsomt stigende form. Og på den her som vi ser her også, han også I mye bedre form. Ja, han det. Skal vi se nå da på dette mellompartiet. Der har Lukas Hofer akkurat passert på 5,6 kilometer. 9/10 bare foran Lægreid, så han taper litt. Vi får se med hvordan det går med Tingnes Bø til dette punktet. Jeg tror han I bra slag nå, Lunde. Det ser sånn ut. Ja, det så vi jo på sprinten her og alt. Det, han jo klart verdens beste når han I form. Hadde 9 sekunder til Hofer og Lægreid på toppen av Birkstag. Nå får vi ny måling på 5,6 kilometer. Dere ser klokka. Nærmer seg det punktet etter hvert, Johannes Tingnes Bø. Har ikke tatt noe særlig faktisk. Han taper bittelite grann til de to. 8 sekunder ledelsen på. Ja, han trente jo samme som nå etter første skjøtting. Ja, da jeg ikke sikker på at han slår Sturla Holmlægreid med en runde. Vi får se på tiden hans inn. Nå jeg litt mer usikker på det også, det må jeg se. Erik leser 17,7. Bra løp. Beste tysker på det punktet, men det blir en kamp for å holde Arne Pfeiffer unna, som vi ser. Bare 1 sekund skiller dem der. Og så vel ikke helt positiv ut I kroppsspråket Erik leser. Tarjei Bø skal vi heller ikke glemme. På 2,3 kilometer så passerte han nettopp. Da ser han broren noen meter foran. 11 sekunder bak på 2,3 kilometer. Har ikke skutt ennå, Tarjei Bø. Og vi har også Vetle Sjåstad Kristiansen og Erlend Bjønte går ut til løypa. Veger var jo bra form forrige uke. Ja, han skjøtte bra på liggende her og ender med en runde da. Så venter vi vel på... Ja, Sjakalé fikk en runde på ligg, så han kommer veien snart nå. Kommer inn I bakgrunnen, der ser vi. Ganske beskjedende åpninger på Sjåstad Kristiansen. 7,5 sekunder bak, men han foran Sturla Holmlægreid, så det greit nok. Begynte å gå 9 sekunder bak på toppen av Birkstag. Det ikke noe sånn veldig måling det. Man skal gå litt rolig opp der den første runden. Ja, Sjakalé skjøtt fullt på sin stående serie. Så da han... Remman går slett opp her. Start om Rahan igjen. Sjakalé har 53. 18 minutter og skal straks passere ut, men det blir jo halvminutter bak og drøyt det da. Ja. På 10. plass, 39 sekunder bak. Johannes Tingnes Bø inn til stående skyting. Det det neste store, store vi venter på. Det Sturla Holmlægreid som leder der. Foran Erik Lesser, Arne Pfeiffer, Fio Maie, Rastogojevs, Latypov. Dalle, Samuelsson, Doll og Sjakalé. Og Hofer selvfølgelig før Tingnes Bø da. Ja, Hofer begynner bra. Og så bommer. Ja. Da blir det vanskelig, tror jeg. Og ny bom sprekker rett og slett. Ikke raskere enn Lægreid inn til skyting fra siste passeringspunkt Hofer, men det hjelper jo ikke når man bommer to ganger. Kommer Erik Lesser. Hvordan går det da mot Pfeiffer? Det blir vel så vidt bak. Det gjør det. Det var ikke mye om å gjøre. Lesser legger seg på en foreløpig tredjeplass. Skyver Pedrosny ned til fjerde.
Men Sturla Holm Lægreid helt overlegen forløpig. Ja, nå venter vi vel på. Å, Johannes Sinnes Bø kommer inn til stående nå. Se på her, vever med arma. Helt klart, litt kanskje kald på fingra. Går inn på skive 30. Der det mindre vind. Ser den her nå. Her står han. 10 sekunders ledelse. Og så tre nede. Det ser bra ut. Og fire, og det siste skuddet. Ja da, han tar den! Johannes Thingnes Bø, han tar den blinken, og da tar han vel kanskje også seieren I dette rennet, Johannes Thingnes Bø. Hadde 10 sekunder til Sturla Holm Lægreid inn. Og får en solid ledelse ut her, men han måtte hente ut sitt aller beste for å slå Sturla I dag. Ja, han skal gå en siste rundt der også. Ja, han skal det. Han skal det, og han leder med 9,1 sekund. 9 sekunder å gå på. Og Johannes Dahle inn til fjerde plass med en runde. 26 sekunder bak Sturla Holm Lægreid som... Sartarje Bø. Skytter bra her, som vanlig på liggende. Opp og skrur litt. Der kommer litt vind og drar seg på ganske mye for Tarje. Se på vimpelet her. Se på... Se der. Krutterøken driv kraftig til høyre. Ja, det var godt gjort under disse vindforholdene. Ja, bra skyting det av Tarja Bø, som var litt bak inn da, men som vil være med å kjempe høyt oppe her, selvfølgelig, med den skytingen. Vettel Sjåstad Kristiansen går bra I løypa, foran Tarja Bø faktisk der, på 2,3 kilometer. Tarja ut på 13. Plass her da, 22 sekunder bak Johannes Thingnes Bø. Han tappte jo litt på standplass der da, på at han måtte opp og skru og justere litt under så, vanskelig forhold. Så vi Vettel et lite glint på vei inn til skyting. Jeg håper vi får den I bildet også. Vi skal uansett følge med på hva som skjer med Vettel Sjåstad Kristiansen. Nå følger vi Quentin Fiomaye de siste meterne inn mot mål. Og Fiomaye bak Johannes Dahle. Dahle som på fjerde plass I mål da. Det Sturla Holm Lægreid som leder. Og inne der til en sjetteplass Quentin Fiomaye. Loginov, som begynte så bra I løypa, har dabbet litt av og 1.07 bak med en runde. Sjåstad Kristiansen skal straks inn og skyte liggende. Erlend Bjøntegård først, men han såpass langt bak Erlend at det mer spennende med Sjåstad Kristiansen dessverre. Ja, Erlend kommer inn nå, og så ser Vettel kommer inn rett bak her. 18 sekunder skiller dem inn I Sjåstad Kristiansens favør. Ja, se på Johannes der, hvorfor han har gått opp Birkstein. Han har økt, han har 14 sekunder. Ja, det solid. Det var 9, så han har klinket til her, Johannes Thingnes Bø. Og ser ut til å styre mot sin seier nummer 51 da. På standplass er Bjøntegård skyter jo veldig bra på liggende her. 4 treff, og Vettel begynner å gjøre bra. God skyting på Bjøntegård, fullt hus. Ja, og Vettel skyter raskt her. Veldig raskt. Ja. Og nei, så kom det en bom. Ja, for en runde da. En runde for Sjåstad Kristiansen, som hadde mye bedre langrennstid inn enn en Bjøntegård. Men ettersom Bjøntegård skjøt fullt, så de omtrent likt ut her da. Så veldig bra ut på Sjåstad Kristiansen der, synes jeg. Han gikk en god første runde også. Ja. Så følger vi Simon Detjø, som viste stigende form siste uke. På en 22. plass, 17 sekunder bak teten inn. Det for eksempel 8 sekunder bak Sturla Holm Lægreid. Så helt borte det ikke. Bra I gang her. Ja, flott skjøtting. Ja da, det var meget bra. Ja. Det det absolutt. Nå kommer til passering her, og foran Tarja Bø så vidt da, på en 12. plass. Finello fra Schweiz bommer to ganger. Nei, vi må vel fastslå det, Lunde, at det lukter en norsk dobbeltseier her. Ja, det gjør vel det. Altså, til Johannes Thingnes Bø foran Sturla Holm Lægreid, så får vi se hva Tarja Bø kan finne på utover løpet. Han var litt langt bak, synes jeg, etter liggende skjøttingen, altså. Han var det. Ja, når du 22 sekunder, da skal du gå fort der du får inn, altså. Dette lista I mål. Nok et fint løp av Johannes Dahle, som vi ser, på fjerdeplass forløpig, men Sturla Holm Lægreid øverst. 15,5 sekunder foran Arndt Pfeiffer med Erik Lesser på tredje, så hyggelig at tyskeren der oppe, men nok en gang så det et par nordmenn som slår det. Hele veien opp foran instruksrommet her fra
så er det Robert Kås, og det svarer ganske bra for Tignesbø her. Han hadde jo økt opp til toppen av Birkstad da. Det ble blitt 14 sekunder etter at det var 9,1 som skilte dem ut fra stående skyting. Nok et superløp av Tignesbø, og han trengte faktisk å skyte fullt her for å sikre seieren. Ja, så er det imponerende hvordan han klarer å komme tilbake. Han hadde jo trøbbel på to siste løp her, og så er han tilbake og leverer et perfekt løp. Altså, det, ja. Han er så flink til å legge ting bak seg, og så bare se fremover. Jeg var litt inne på det. Rundt VM i Østersund så gikk han inn en litt sånn lengre, skal ikke kalle det depresjon, men liksom, han surret litt rundt ståendeskytingen sin, og var litt bekymret for det selv også. Han startet jo i USA, det vet du, på Solder Hollow, og så gikk det inn i VM, og da gikk det mange renn, men nå er den lagt tilbake seg og leverer et superløp. Se sånn ut, og se på klokka. Hvor er punktet? Det et lite stykke unna, men han har da økt igjen, har han ikke det da? Det nesten sånn at ordene våre om at han kunne vunnet med en runde i behold, eller? Nei, det kunne han nok ikke. Ja, det, burde... det var lenger unna enn jeg trodde det punktet der. Nye kameravinkler og litt nye løper i Oberhof, så det lurer oss. Nei, han hadde ikke vært i nærheten av å vinne med en runde. 12 sekunder skiller i Johannes Tignesbø sin favør, og det betyr at Sturla Holm-Lægreid har gått igjen veldig bra i dette partiet fra toppen av Birkstad og hit på, til 9 kilometer. På hver eneste runde har Sturla vært bra nå. Nå er Johannes Tignesbø sliten. 12 sekunder. Han kan vel ikke surre bort det? Nei, det gjør han ikke på det her. Han er jo, som han har kjørt, så... virker også Sturla litt kjørt akkurat det partiet der. God åpning av Jelisev, som har vært inn og skutt liggende. Han på 9. plass, 15 sekunder bak. Så rennet ikke over. Men det skal godt gjøres å slå Tignesbø og Sturla Holm-Lægreid når de skyter 0-0 og går sånn som de gjør nå. Se for eksempel på Jacqueline. Med en runde, over 50 sekunder bak Sturla Holm-Lægreid, og da blir han rundt minutt tilbake Johannes Tignesbø, tenker jeg. Ja, det skuffende av han i sporet i dag. Ikke det han har viser enkelte ganger. Det veldig opp og ned, altså. Mens... Johannes Tignesbø går mot sin 51. verdenscupseier, har litt jobb igjen. Er selvfølgelig dyktig sliten og presses nå av disse unge gutta på det norske laget. De har virkelig skrudd til, altså med beste langrennstid. Det Ponselomma fra Sverige, men like bak er Johannes Dahl og Sturla Holm-Lægreid, så de går fantastisk på ski nå. Og det får Johannes Tignesbø merke i et renn der han skyter 10 treff. Normalt ville han nesten siste par sesongene kunne gått seg litt ned på den siste runden med 10 treff, men det er han ikke i nærheten av i 2021-sesongen. Lukas Hofer med to runder viser at langrennsfarta den er særdeles god. Ja, voldsomt bra. Ja. Han står distansen. Ja, og klart beste langrennstid. 4 bedre enn Ponselomma. Og da holder det til en femteplass i mål bak både Lægreid og Dahle. Og bak Johannes Tignesbø, som har 20 sekunder på seg i dette øyeblikk til å sikre en ny ledelse her i mål. Og det kommer, den ledelsen kommer til å holde hele veien inn. Her er Johannes Tignesbø, seier nummer 51. Der, 12,4 foran Sturla Holm-Lægreid. Ja, han måtte helt i kjelleren for å klare dette også. Og nummer 50 i verdenscupen er det da, ettersom han har et OL-gull som ikke teller i World Cup. Et lite jubileum der også, selv om vi regner seire på øverste nivå. Og da har han kommet til 51, Johannes Tignesbø, men den kostet. Ja, nå har han kjørt altså. Det er sjeldent han ligger så rett ut som han gjør nå. Altså. Der var han... Det er bare ikke 18 år her. Det er litt som innmål, liksom sånn i rupholdingen tror jeg i fjor. Da lå han i målgården i et par minutter. Se her, Gustav. Her er fatteren. Og han er innmari god på ettårsdagen. Alt for Gustav. Ja, det er bra. Se på nå. Ja, han er jo snart oppe nå, da, men ja, det er bare en skikkelig kjelleren. Altså. Dette var et... det er gone absolutt han hadde. Og så kommer onkel Tarjei. Ja, han kommer inn på matta akkurat nå, ser jeg. Helt bortørst der, ser vi. På skive 30. Litt bak på Turin, da, ser vi. Ah, 34 sekunder bak. Ganske fine forhold nå. Ja, nå kommer det litt mer vind.
Begynner bra. Bommer. Ikke noe mer bom nå. Ja, en runde. Ja. Fullfører den serien mye bedre enn en serie vi husker litt for godt dessverre fra jaktstarten her forrige uke. Ja, han bare gjennomførte det. Han hadde ganske greie forhold på samme plass han skjøt den serien. Felix Leitner, god skyting, men 1-17 bak Johannes I mål da. Johannes Tignes Bø leder I mål foran Stulle Holm Egreid. 12,4 sekunder skilte dem. Og så Arnt Peifer nummer 3 forløpig. Oi, oi, oi. Ja, Dale der, som vi ser I bildet, nummer 5. Her kommer Dominic Windisch. Har skutt 2 bom I dag. Ja, bedre langrennsform nå, mye bedre. Si De har sikkert gode ski I dag, italiener nå, for Lukas Hofer har jo gått veldig, veldig bra. Nest beste langrennstid. Bare 4 sekunder bak Johannes Tignes Bø. Tarjei Bø gikk ut på 17. plass. 53,6 sekunder bak etter stående skyting. Nærmer seg skyting for Bjøntegård og Sjåstad Kristiansen. En hilsen til Gustav der, tenker jeg, og fruen. Ja. Det hører med ja, på ettårsdagen. Det skulle bare mangle. Og øverst på lista han å se det nivået på skytingen. Det feilfri skyting på de 4 første her. Og så den begynte går inne på stående her nå. På skive 30. Vi ser Erlend til venstre I bildet. Her han. Sjåstad Kristiansen skal ikke være langt bak da. Jeg treffer seg Vettel på tur inn på matta akkurat der. Ja, han skytter bra her. Han skutt bra I år også. Ja, treffer der. God skyting av Bjørn Tegård. 10 treff. Har slitt med ryggen og har nok litt tempoproblemer akkurat nå da. Ja, Kristiansen da skytter bra. Se på Vettel nå. Og, ja da! Ja, fullt hus på Sjåstad Kristiansen også, det bra. De norske, da går de rett ut. Vi skal ta plasseringene her. Bjønte går ut på 18. plass. Og så rundt svingen kommer Vettel Sjåstad Kristiansen, og han har bedre tid, går raskere I løpet. Og det blir jo en veldig flott plassering på Vettel, som kjemper om en VM-plass, men det ser jo tøft ut. Men likevel 12. plass det for Sjåstad Kristiansen. Ja, og... Ja. Og dette gjør med 2 bom. Ja, sprekker fullstendig, altså. Dette gjør på vei mot passering. Ja, men 2 runder, da. Ja, det var voldsomt. To siste skatter, ja, det for dårlig, altså. Da skal han I strafferunden først. Og Vi får begynne å komme oss gjennom intervjuer med de norske her etter hvert. Og først Sturla Holm Lægreid. Sturla, gratulerer med nok et vel gjennomført renn. Hva tror du det her holder til da? Nei, jeg har ikke sett så mye på lista. Jeg tør ikke helt før det ferdig. Fordi det kan alltid komme en lal joker på slutten der. Men jeg håper kanskje det blir topp 6. Da jeg veldig fornøyd. Det ligger jo veldig godt an til topp 6 ja, foreløpig. Så jeg ikke veldig fornøyd. Og i disse forholdene som har vært I dag, hvordan var det å stå på samplass? Det var overraskende bra. I går var det skikkelig storm, så jeg var forberedt på at det skulle bli kamp I dag. Men det var ganske jevn vind, og på liggende måtte jeg skru litt på stående. Var det ikke mer enn jeg hadde kontroll. Så nei, det var overraskende bra på samplass, og veldig fornøyd med 10-treff I dag. Ja, feilfri skyting igjen. Altså, bommer du ikke? Jo, jeg har jo bomba, det har jeg dere sett av, men jeg prøver å skyte bare gode skudd, og det hender at fokuset glipper innimellom, men I dag klarte jeg å ha 10 gode skudd, og det jeg veldig fornøyd med. Når du da skyter 10 gode skudd og går fort I løypa, hvordan føles det at Johannes Tignes Bø nå også har skutt feilfri og ser an til, ligger an til å ta seieren? Nei, først og fremst så føles det utrolig deilig å kunne ha den formen her og bare peise på løypa og se at plasseringene gode og at jeg på høyt nivå, og nå ser jeg selvfølgelig at Johannes har en god dag av nå, og det undrer han absolutt. Så det ser ut som en ny norsk dag som vi kan gledes over.
Så du blir ikke skuffet hvis han tappet deg seg? Nei, absolutt ikke. Jeg veldig, veldig fornøyd med alle plasseringene som jeg har hatt så langt, og den plasseringen I dag ser også ut til å bli god, så nei, det blir, jeg underhånd den førsteplassen hvis det det blir. Jelisev skyter feilfritt, og han får en bra plassering ut. Vi får se hva siste runden hans kan by på. Det et stykke å gå til punkt der, Ola. Ja, og så har han hatt veldig trøbbel på siste runder I hele år, da. Det et par andre, som kan komme og gjøre litt vei I vellinga. De slår ikke Bø og Lægreid, men Kyn, tyskeren, har jo vært ute en stund og tilbake og ser ut til å ha et bra løp på gang. Ja, som så vanlig bra liggende skytter, men jo ustabil stående skytter har vært. Jelisev med bra plassering ut da, femteplass ut. Og I teorien kjemper han jo faktisk om en plass på pallen, men det spørs vel om siste runden hans sterk nok. Sjåstad Kristiansen kunne jo også vært og snust på en veldig bra plassering, men han har litt grann tempoproblemer. Har tapt noen sekunder opp Birkstad. Vi får se hva han klarer å skape fart I lettpartiet, Vetle Sjåstad Kristiansen. Det partiet han inne I nå bør jo egentlig passe han veldig bra. Ja. Var bare tre sekunder bak Dale ut fra skyting, men det var blitt åtte på toppen av Birkstad Dale. Som vanlig god på siste runde og har beste siste runde I dag. Tarjei Bø, nummer 13 her. Ja, ikke helt sånn optimal dag I løpet for Tarjei. Det ikke så lett å bli klok på Tarjei Bø I år, synes jeg. Nei, liksom løpsmessig det ikke noe sånn opp... En runde så burde den vært lenger opp. Taper mye her. Ja. Og så venter vi vel etter hvert på Kyn inn til stående. Han på tur inn nå, ser jeg. Start nummer 90, var det ikke han som var interessant, Andreas? Jo. Han på matta nå. Han på matta nå. 11. beste tid, han hadde omtrent samme tid som Jelisev, som vi nettopp så gå ut på femte. Ja, 3%, 66 har han I stående, da, så det, han vel meget ustabil. Det jo hans store utfordring, stående skjøtting. Kjemper jo også om en VM-plass. Ja, starter med en bom som litt sånn typisk. Og sprekker jo fullstendig med tre runder da. Ja, han styrker ikke 3%-en sin med den serien her. Nei, han det var svagt. Det var veldig dårlig. Det var svagt av Kyn som da helt borte. Det sjelden Johannes Dahle, han nummer 5 I mål I dag. Og vi hører hva Dahle har å si. Johannes, ligger han til blomsterseremoniet her da? Hvordan føles det? Ja, det blomster nok en gang hadde vært bra det, så utrolig surt med det siste skuddet. Det så utrolig dårlig av meg. Men hvis det skulle bli blomster en gang til, så får jeg være fornøyd med det. Men hva skjer på det siste skuddet? Nei, jeg egentlig inne I en veldig god rytme og har veldig gode treff. Og så siste så ble jeg litt utålmodig og har ikke lyst til å stoppe opp. Eller jeg merker at jeg ble litt urolig og så har jeg ikke lyst til å stoppe opp, fordi da vet jeg det kan bli verre av erfaring. Så jeg prøver liksom å ta den en gang, men så jeg ikke nøye nok, og så bare går den ut, og det så håpløst. Det så tullete, men sånn det bare. Men det blir bortsett med pallplasser, det derfor du virker så skuffet? Ja, det blir nesten for dumt å si at man har lyst til å forvente pallen mange ganger nå, for man gjør jo ikke det, men man vet liksom at man har nivå innen at det mulig hvis man gjør et veldig godt løp, og det ikke sånn at jeg forventer å sitte 10 treff hver gang man tar pallen, men jeg vet det mulig, og da det surt når det blir sånn tullefeil som det der, som siste skudd, og jeg har egentlig god kontroll, så men jeg gjør nok et godt løp, så jeg skal være fornøyd med det. Ja, vi ser den tyske produsenten fokusere på generasjonsskiftet I Norge med Tarjei Bøs målgang og to glad unge gutter som har gjort det bra. Tarjei I mål til en litt skuffende 12. plass forløpig, må vi kunne si. Tror jeg Tarjei enig selv også. En bom og 58 sekunder bak. Nå blir det en kamp I kampen her, for Vetle Sjåstad Kristiansen 1,6 sekunder bak Tarjei Bø på 9 kilometer. Og med 1 kilometer igjen kan Sjåstad Kristiansen gjøre noe med det. Det jo litt terreng for Sjåstad Kristiansen her. Ja, det bør være det. Altså, han har en liten bakke opp før han kjører ned på stadion, men han bør ha en sjans. Begge to en runde I dag. Tarjei har 28 bak I langrennstid, så det ikke så dårlig langrenn. Altså, det stort sett han går lugge I år. Ja, har han brukt litt tid på startplassen? Ja, han gjorde det ute på ligg, brukte en lang tid, ja. Så han tappte jo mange sekunder der. Det sekunder sikkert. Det ikke alltid vi får med oss. Han brukte jo 1.07 på skyttingen sin I forhold til Johannes, som brukte 58, så det jo 9 sekunder bare der. Ja. I forhold til Sturla så det jo
25.10 har han vært ute nå, Vetle Sjåstad Kristiansen. Ser vi han I bildet? Ja, start nummer 80. Så det Bjøntegård som kommer der selvfølgelig. Og han skjøt glimrende I dag. Så får vi se om dette var gjennomkjøringen han trengte for å komme I god langrennsform. Det må skje hvis han skal ha noe som, håp, noe som helst håp om en VM-plass. Erlend Bjøntegård, han skyter godt nok faktisk akkurat nå. Vetle Sjåstad Kristiansen mot Tarjei Bø sin tid. Tarjei Bø, som jeg sa, var... Nei, det går ikke. Han bak. Han taper på slutten ganske mye. Og på 15. plass, Vetle Sjåstad Kristiansen. Da fikk han det veldig tøft på slutten. Det var 59 sekunder og 1.08,5 I mål. Ja, det 51 sekunder bak I langrennstid til Johannes Stignes Bø da. På en 16. plass. Og 15. plass I rennet. Jelisev. Ja, ja. Ja, ja. Holder 6. plassen. 42 sekunder det blitt. Holder det 29. Der, kommer det til å gjøre I mål da, oppturen den fortsatt ikke helt her da, med 26. plass I mål, og langt, langt bak dagens vinner, Johannes Tingnes Bø. Det var en flott gave til Gustav. Johannes, gratulerer så mye med det som ser ut til å bli en seier på sprinten her I dag. Hvordan smaker dette? Ja, nei, det smaker veldig godt. Sturla, han... Jeg fikk med meg før jeg startet at han skrev 10 treff, og da visste jeg at skal man vinne I dag, så må man ha 10 treff. Og jeg var, kom godt I gang, veldig glad for at jeg fyllet, og det var hakket hardere den sprinten her. Jeg måtte jobbe litt mer for det, og jeg var, som dere sikkert så på TV, helt ferdig når jeg kom I mål. Ja, det så ut som det gikk virkelig I kjelleren her. Hva var det som gjorde at du klarte å gå helt I kjelleren? Nei, en... Det sånn elsk-hat-forhold til det å gå ut og gjøre toppresultat, for du vil være I toppen, men du vet også at de siste rundene, det ingen I verden som savner når de slipper å gå deg, så det rett og slett grusomt. Og ja, jeg hadde heldigvis litt ekstra sekund, så jeg kunne justere litt underveis og hadde en bra finish siste 100 meter da, så... Jeg hadde en god plan, men en bom til, så jeg ikke seier her, så det var på håret. Og hva betyr det å vinne på ettårsdagen til Gustav? Det var det som var det store ønsket I dag, da. Og jeg visste jo at det kom til å bli veldig vanskelig, men det var det jeg kunne bidra med fra her, og så, ja, det jo masse større enn å vinne skiskytterrenn, så jeg har hatt en kjempegod dag, og... Gustav fikk smake muffinskake for første gang I dag, så han var sikkert enda mer fornøyd enn jeg her I stedet. Så så vi at du kyssa og ga en hilsen I kamera der, eller hva var det til? Det var at det junior hjemme. Han legende allerede, selv om han bare ett år, så jeg vet ikke hvor det der skal vare I fremtiden. Gratulerer til deg, Johannes, og gratulerer til Gustav. Takk. Ja da, dobbelt gratulerer, og... Den beste Johannes I verdenscupsirkus han. Der Kyn et stykke unna akkurat nå, for med 3 runder så han over 2 minutter bak her, som vi ser. Og nok en gang, nå det sånn at vi løfter ikke øyebrynen en gang, Lunde, her, over en norsk dobbeltseier, men det altså blitt, det synd å si det, men det blitt hverdagskost.
Ja, det ikke synd. Jeg synes det veldig hyggelig at vi får dobbeltseier, og jeg setter jo veldig pris på det. Og det som jeg synes så fryktelig moro, det jo at jeg, som både Sturlam Leigreid og Johannes Dahle leverer så mye fantastiske løp, altså ikke minst Sturlam som holder et nivå. Altså, der I dag måtte virkelig Johannes Signes Bø langt, langt ned I kjelleren for å klare å ta den seieren. Så det, men det kjennetegner jo også en vinner da med Johannes Signes Bø. Han har noen avslutninger når han må, og når du ser hvor sliten han jeg tror ingen vet hvor vondt han har det. Han måtte skyte 10, og han måtte gå en skikkelig siste runde, og det klarte han Johannes Signes Bø for å holde Sturla Holm Leigreid unna. Det sier litt om hvilket nivå Sturla har kommet opp på. Og de nummer 1 og 2 I verdenskuppen, og det ser det ut til å forbli selvfølgelig. Her ser vi de norske plasseringene. Dale med nok et sterkt løp på femteplass, og de tre virker jo helt soleklare til sprint I akstartlaget. Der vel også Tarjei Bø, slik det ser ut. Ja, han må jo være det ut fra det han har prestert når vi ser at Vettel og Erlend bak, og det Tarjei også har vist da I sprint tidligere år, så vel han helt klart inne. Det ser veldig lyst ut for de fire første, med tanke på en VM-deltagelse på sprint I akstart, som jo danner veldig mye av grunnlaget for VM. Det skal vel den femte med, løper med da, for, som reserve. Ja, han tar 5 herrer, ja. Det korrekt. Så det blir vel en kamp til også. Ja, det blir vel avgjort etter løpet I Antreselva neste uke da. Ja, det langt frem dit. Nå det ett renn per dag her, til og med lørdag I Oberhof, og så det 2 renn på søndag. Ja, herrene skal jo ha en stafett etter hvert her da, og da det litt, litt interessant å vite hvem skal de bruke nå, for de pleier jo gjerne å teste litt rann da, så Martin har ja, de 5 mest antallet. Som skal helst være klare på å gå en VM-stafett. Få puste litt mellom hvert renn her da, gutta. Det annen hver dag med sprint I dag, stafett på fredag, og så det fellestart på søndag. Får vi se hvem Norge velger å stille med på stafetten, men det vel viktig å få så mange gjennomkjøringer som mulig med det beste laget. Ja, det klart det Jeg vil forvente at de kjører det antatte VM-laget I Antreselva. Så kanskje vi ser litt, prøver noen andre her nå da, men okay. Det får vi vente og se. Jeg, det tror jeg I hvert fall har vært filosofien tidligere. Du pleier å treffe ofte, du. Ja, vi jo I ropholding-uka nå da, ja, men det jo ofte I ropholding du setter VM-laget. Ja, det det visst, men da har det ofte ikke vært stafett I Antreselva. Nei. Men det har de vel nå, så da... Ofte, eller normalt ville vi vært I ropholding denne uka, men på grunn av korona så har man valgt å ta ned antallet arrangørsteder for å få minst mulig forflyktning, og da var det Oberhof som fikk de 2 ukene I Tyskland. Det skyldes 2 ting. For det mange ville sagt, hvorfor drar man ikke til ropholding? Der det så fint, men det skyldes at først og fremst at Oberhof skal ha VM I 2023 og trenger... trenger å finstille arrangørstaben sin fram mot det. Og så tror jeg det går litt på at ropholding ikke hadde lyst. Jeg tror ikke de hadde noe tro på at det der kunne gi noe økonomisk gevinst uten tilskure. Nei, det klart det jo veldig med folk da I ropholding, og det jo kjempeviktig vekk for ropholding eller byen, så klart det tror jeg de gjerne ga bort det akkurat den. Og så det viktig at nå får de teste VM-løpet nå. Altså hvis det skal justeres nå, så det greit å kunne få en tilbakemelding på det nå. Jeg synes de løpene ser ganske greie ut. Det mye bedre, ikke minst den høyre svingen jeg har pratet på mange år. Og fin profil, veldig tøffe løyper. Det det fortsatt I Oberhof enda tøffere enn før, ser det faktisk ut til å være. Det ingen jaktstart her, så Adam Reynolds han trenger ikke å bekymre seg over at han bare var nummer 64 I mål, for de 60 beste får ikke gå I jaktstart her. Det fellestart på programmet. Erlend Bjøntegård, han skyter jo glimrende da, så var det med farta I sporet I dag. Erlend, hvordan var det å være tilbake I verdenscupen etter å ha vært ute med skade en stund? Ja, det var... brutalt, men ja, jeg glad for at jeg fikk en god start på skytebanen, og så ble det kroppen litt bedre utover I løpet, så
Det tydelig at det det her kroppen trenger nå, konkurrere. Det var en gjennomkjøring du trengte? Absolutt, jeg må blåse gjennom litt sot av systemet, som vi kaller det, og det fikk jeg absolutt gjort I dag. Og på skytebanen, sier du, så skyter du feilfritt til tross for litt sånn ruskete forhold. Hvordan var det på sandplass I dag? Nei, klart det var mye usikkerhet rundt vinden I dag, og Sigfrid var veldig tydelig på innskyting hva som måtte til. Men jeg var superfokusert, og det var deilig å kjenne at jeg greide å få til det på første konkurransen, så veldig fornøyd. Dette lå jo bra for videre renn her I Oberhof, da. Ja, jeg håper jeg med på fellesstarten, og at dette her kan være en god oppvarming til det. Ja, vi får se hva det holder til for Bjøntegård med tanke på fellesstart. Det jo sånn at de 25 beste I verdenscupen pluss de 5 beste på stedemann til enhver tid der får gå. Og han jo I nærheten av å være blant de 25 I verdenscupen også. Han var nummer 27 før dette rennet. Han må jo nesten være inne, og vi vet at Kertsmar jo ute. Han jo på lista blant de 25 beste, så han må vel ligge... Da ser det ganske lyst ut da. Ja, jeg tror at det gjør det også. Det bra. Det bra for Bjøntegård, da får han en sjanse til til å vise seg fram her I Oberhof på fellesstart på søndag. Så kan det hende at han går på stafettlaget på fredag, og det vet vi ikke. Ja, vi var inne på dette med skytetider og langrennstider, og særlig på... Ja, på skytetidene så var det at Tarjei Bø tappte litt grann. Han brukte 1.08 totalt på to serier. Det 10 sekunder mer enn Johannes Tignes Bø og 13 mer enn Sturla Holm Eigreid. Ja, han gjør det. For eksempel. Stort sett da på den ligserien hvor han fikk en del vind og sånne ting da, som da gjorde at han måtte opp og korrigere litt. Og det synes han løste veldig bra. I morgen det jo da kvinnenes sprintlunde. Ja, det blir jo veldig spennende da. Vi har jo to vinnekandidater der, absolutt. Som har vært solide. Ja, de to beste skiskytterne I verden, rett og slett. Ja, det det. Her norske og kjemper om verdenscupen sammenlagt. Vi får ta med svenske Hanna Øberg også der, men... Akkurat nå så kan det tyde på at det blir en kamp mellom Marte Ols Brøysland og Tiril Eikhoff. Det jo helt fantastisk å tenke på at Norge så gode på alle sider. Ja, den holder jo et knallhøyt nivå da. Jeg så liksom på Tiril for eksempel har jo skutt 7 sånne serier med 0 her og 2 med 1 og så hadde den dårlige serien, så klart hun holder jo et kjempehøyt nivå. Så, og Marte har jo skutt 20 treff her, så det og langrennsmessig så de jo verdens aller beste. Her den nye vinden imponerer I 2021 også, Sturla Holm Eigreid og Johannes Dale på andre og femteplass I dag, men de blir slått av Johannes Tignes Bø da, som... Tar en ny seier på sprint, hans tredje på sprint denne sesongen. Og hans andre her I Oberhof på en uke. 12 sekunder foran Sturla Holm Eigreid. Arnt Pfeiffer på pallen igjen. Det hyggelig med tysk på pallen I Tyskland. Erik Lesse var ikke langt unna han heller. Johannes Dahle på femteplass. Hofer krefter strålende form med en av de beste langrennstidene. Nest best faktisk. Blir nummer 6, Pedrosny, Fiomaye, Ponsel og Maye Elisev utgjør topp 10. Elisev fikk vi ikke se målgangen til vel, han gjorde et veldig bra løp. Holdt bra siste runden da, så han gjorde det. Gjorde det. Dahl 11, Rastegojevs 12, Tarjei Bø 13, Chaklin, Latypov, Sjåstad Kristiansen, Fak, Samuelsson, Leitner og Bjøntegård. Det vil si at Norge igjen har en fantastisk laginnsats med alle 6 inne blant de 20 beste og med norsk. Dobbelt seier I tillegg, så jo det ganske så fantastisk. Ja.
Ja, nordmennene fortsetter å imponere her i Oberhof. Det blir altså dobbelt norsk her på sprinten. Og jentene, de skal gå sprint i morgen. Vi er tilbake da fra klokken 14.20.